Jeg har vært på kurs sammen med datteren min, og det som har vært veldig fint at vi har lært noen felles nøkler i kommunikasjon, som vil kunne gjøre det lettere for oss framover i vår kommunikasjon. Ja, jeg heter Eimund Eknes, og jeg har vært med på dette kurset to ganger nå. Og det da... Ja, jeg litt usikker på hva jeg skal si egentlig, men... Ok, ja. Ja, dette kurset det handler om å sette tankene på ganske mange litt ukjente ord, men som alle gjør å bruke ubevisst. Jeg heter Beate. Jeg heter Sylve. Vi har deltatt på et kurs her sammen. Hvordan synes du det var? Nei, jeg synes det var veldig lærerikt. Lært veldig mye som jeg egentlig ikke har tenkt så mye over før. Som kan hjelpe meg videre både for firmaet mitt og for meg selv som enkelt person. Det jeg synes var også veldig fint med kurset var at det ga en mulighet til å oppleve ungdommen min på en helt, se helt andre sider av ungdommen min. Da. Og også av andre ungdommer, hvor jeg opplevde de ungdommene som var her som veldig reflekterte. Og det var også veldig fint å være en blanding av voksne og ungdommer sammen. Og på dette kurset da, så reflekterer vi og diskuterer over de forskjellige ordene og egenskapene. Og har rollespill, og det bare veldig gøy, og det gjør at vi på en måte får et nytt syn på disse forskjellige egenskapene. Og det gjør oss veldig bevisste på det. Det gikk veldig bra, gjorde det. Ja, møtte masse smarte nye folk. Så det var kjempeartig. Jeg vil anbefale alle til å komme på dette kurset, fordi det gjør at du blir bevisst på ting som er veldig viktig og veldig lurt å være bevisst på senere. Så det var egentlig alle notatene jeg hadde.